I dagens klasserom blir det mer og mer vanlig at elevene bruker digitale verktøy når de skal løse en oppgave. Men hva med matte? Eller fysikk og kjemi? Her har lærere og elever stort sett brukt tavle og ark. Det fordi formler og regnestykker har vært vanskelig å skrive digitalt. Frem til nå. For nå gjør Lingit matte lett tilgjengelig. For alle. Vi lanserer nå Equatio, et program som kan brukes fra første klasse til høyeste universitetsnivå. Og i flere fag. Endelig blir digitalisering av matte superenkelt. Equatio kan brukes på skolen og hjem, og veldig enkelt å ta i bruk. Equatio fungerer på alle plattformer, og man kan også samarbeide om matten. Mattestykkene kan du legge inn på mange forskjellige måter. Scan, lesing eller skriv. Og du usikker, kan du få forslag til riktig formel og symboler. Har du skrevet noe på et ark, kan du ganske enkelt ta bilde med mobilen. Alt du har skrevet kan digitaliseres og overføres til PC-en din, iPad-en din eller Chromebook. Du kan endre helt til du blir fornøyd og få mattestykket lest opp så mange ganger du bare ønsker. Dette er bare noen av alle de nyttige funksjonene som finnes i Equatio. Endelig blir også matten digital og tilgjengelig for alle. Lingit. Like muligheter.